Så da tenkte jeg å ta en tur til Gamvik. Det var siden 270 kilometer i dag. Det er glad i det. Du snakker om landskapet. Helt utrolig. Det er godt og øde og vakkert på samme tid. Herlig. Bloksberg, altså. Det er jævlig blokker. Blokk på blokk. Og havet. Det blir mye kommentarer her. Oi. Så du kjenner. Herlig. Vakkert. Det er bare oppover. Ja, men nå er vi i Gamvik. Her har jeg vært prøvd med båt. Det er hver sted på alle vinder. Det er ganske flatt her. Der står det Slettnes fyr. Ja, da tar vi en tur dit. Så han bobilen har sikkert vært der på. Her har det bodd folk og familie i sin tur. Det er mulig at det er gjort om til noen museum eller slags nå på tiden. Det er i hvert fall et håndverk i gang. Det er restaurering. Jeg tror også det er tidvis en kafé og overnattingsmuligheter. Slettnes kafé.
Terraren og internett. Ja, dimensjonen er gøtt. Det ble tent første gang i september 1905. Etter et arbeidslag fra Sunnmøre hadde vært i sving i 3 sesonger. Under andre verdenskrig tok tyske styrker kommandoen på fyret. Da okkupasjonsmakten trakk seg tilbake høsten 1944 ble anlegget forsøkt jevnet med jorda. De 10 nederste ringene i det solide støpjernstårnet ble imidlertid stående. Under gjenreisningsarbeidet etter krigen ble fyrtårnet forhøyet og er med sine 39 meter landets 5. høyeste. Slettnes fyrstasjon ble avbemannet i 2005 som en av de siste i Norge. I dag har Kystverket samarbeidet med lokale aktører for at fyret skal være tilgjengelig for allmennheten. Staten ved Kystverket eier fyrstasjonen, som er fredet etter kulturminneloven. Her har du en værstasjon som tjener som kafé, tydeligvis. Her er det vann og morsomt. Her kan man koke kaffe. Her er flue i såpen. Her er filter og alt. Nå har han 16 grader. Termometer. Kan vi melde tilbake til meteorologiske. Ja, så her kan det se ut som at det har bodd 2 familier. Da det her var operativt i gamle dager. Og kanskje flere også. Her er det jo 2-mannsbolig der også. Det er helt samhelle. Kanskje de hadde skole her da. Hvis det var så mange. Den der er nok ny. Og etter nytt. Husveggene er veldig vanlig på kysten. Det er noe som sto veldig tidligere, bare ikke ble knust. Det var Slettnes. Takk for meg. Det var jo en ok tur det. Da er det tilbake til Mehamn, og så er det sørover på Nordkynhalvøya. Så skal vi se om vi tar en tur til Skjånes. Så det her er jo da en del av Tanafjorden. Vestlige delen av Tanafjorden. Nei, der har vi en liten simle. Ja.
noe tørrfisk. Her henger det penger. Ja, det er på ytre hopp. Fjellet. Herlighet. Vakkert, vakkert. Lufttransport. Ja, da er det til fjells igjen. Ja, det var godt. Sen frokost i dag også. Det blir dårlige rutiner. Ja, da er det Tana bru neste. Halvannen times kjøring. Jeg peiter båt på det, ja. Bare kjøre på. Yes, da er vi på vei ned mot Tanadalen. Den går på tvers her, for å se.
Alnabru.